Velkommen tilbake til Kan det vafles? Ja, det tror jeg at det kan. I dag så har jeg tre nye ingredienser på lista. Og det ene er nachos. Yes. Nummer to. Pytt i panne. Og nummer tre. Den er jeg litt usikker på, men det er fiskepudding. Så da skal vi prøve oss på de tre i dag. Jeg begynner med det diggeste først, og det er nachosen. Skal vi se, her er det like varmt i dag. Like varmt i dag. Vi legger på. Sånn. Og vi lokker. Ja, det kan bli nacho-vaffel av det her. Ja. Ja, det tror jeg. Da lar vi den steike, og så er vi straks tilbake. Da begynner det å lukte ganske godt her, så jeg tror jeg skal ta og prøve å åpne og se. Ja, se her du! Se her du! Jagu sånn! Ha! Ble det ikke en nacho-vaffel da? Jo! Jo, det ble det. Den så veldig varm ut, den legger jeg litt til side, og så smaker vi etterpå. Den her brant seg ikke så mye fast. Ja! Da er det på tide å smake på nacho-vaffel. Den ble varm. Den ble crispy. Ja! Kan nacho-vaffles? Ja! Ja, det kan det! Så kult! Så er det neste ingrediens. Det er panne. Hva skjer med pyttepanne når vi putter det i et vaffeljern? Det ser vi nå. Nacho-vaffelen, den ble ferdig på rundt 4 minutter, da var den klar. Brød, fin ost, kjøttdeigen ble varm, og nachosen var sprø. Da har det gått 4 minutter på den her, og da sjekker vi. Ja. Dette ser lovende ut, jeg tror vi steiker den litt til. Da får vi se om det har blitt noe pytt i pannevaffel. Oi, oi, oi. Se her da. Det ble stekt. Man greier å få opp alt på en gang. Nesten, skal vi se her nå. Nei, dette fra hverandre, men ja da, vi fikk det til. Det ble en pytt i pannevaffel. Den dette litt fra hverandre, men det gjør ingenting. Sånn, da var opprydningen klar. Og som dere ser, den holder seg litt sammen. Den holder seg litt sammen. Så skal vi taste da. Kan pytt i pannevaffles? Ja! Det kan det! Yes, ass! Da er det siste som gjenstår. Og det er fiskepuddingen! Da skal vi se. Må alltid ha med litt element av fisk at du prøver å være sunn. Vi kaster den i midten. Og så vafler vi fiskepudding. Pytt i panna, den lot jeg ligge i 6-7 minutter, og det så ut til å holde. Jeg kan tenke meg, hvis du har oppe litt eggeblanding, så vil den holde seg mer sammen, og vi vil få en ferdig pytt i panne med egg. Det kan dere prøve hjemme. Legg gjerne igjen en kommentar. Hvis du prøver noen av disse her vaflinga hjemme, så må du bare si fra. Skriv en kommentar i kommentarfeltet på hva du lagde. Kanskje jeg prøver det jeg også. Hvem vet? Ja, da har det gått 4 minutter på denne puddingen. Skal vi se hvordan den blir. Se her, ja. Se her, ja. Ja, se på den. Det ble vaffelfiskepudding, det. Nå er det bare smakstesten igjen. Hvordan ble den på smak? Ble den sprø? Vi prøver. Kan fiskepudding vaffles? Ja! Ja, det kan det! Dette er jo helt rått. Nå greide vi 3 av 3. Alle var gode. Alle funka. Det var egentlig ikke meningen av det da. Jeg hadde jo egentlig tenkt at fiskepudding, nei. Det går ikke an å vafles. Men, der tok jeg feil. Det kan det. Så, hvis dere vil steike fiskepudding hjemme, ja, finn fram vaffeljernet. Sleng det i. Klapp igjen og, ha, ikke omlig. Om 4 minutter så har dere ferdig fiskepudding. Så bare å slenge på brødskiva eller, ja, bruke det middag. Men, det var det for denne gangen. Det har vært en artig episode. Hvis dere har lyst til at jeg skal vafle noe, legg igjen en kommentar. Så prøver jeg etter
hva lommeboka sier, hva etter beste evne, og vafle deres forslag. Så, yes. Da ses vi I neste episode av Kan det vafles? Ja, det tror jeg at det kan. Ha det!